Rosicki again! What a goal! Fabulous hit by Thomas Rosicki! Tiden har kommet for at Wenger går av og noen andre kommer frem. Arsenal er gira, og jeg er gira. Karrieremodus med Arsenal, det er det som kommer. Flere skulle tro at Aston Villa skulle være det neste, men det ble det ikke. Alt jeg tok opp ble helt på trynet, og... Can Arsenal live without Tchamac? For å være ærlig så tror jeg det skal gå helt fint, Sky. Det går helt fint. Ok, så styret vil at jeg skal vinne cupen, og forhåpentligvis så vil de bare at jeg skal kvalifisere meg for... Nei, men hva faen? Ja, så det var en liten beskjed fra styret, bare vinne absolutt alt i hele verden. Men vi selger Frimpong, dessverre. Vi fortsetter med å selge The Lord Niklas Bentner. Før vi smeller til med å selge godeste Montreal, og jeg bare kvitter meg med dødvekten, de er absolutt ikke nødvendige. Så vet du, så kommer David Alaba, og han skal inn i klubben, ser du. Vi prøver å gi Sanja over, sånn bytte. Fordi Sanja er for gammel, og han har gått over til City i virkeligheten, så jeg vil virkelig ikke ha han i klubben neste år, selv om at jeg ser på han som en legende, det var lurefull. Men ja, vi prøver å få han over, og få David Alaba tilbake. Så går vi over til Marco Reus, og han skal slenge ned et sykt bud på, jeg mener sykt 20 mil, pluss den eneste ene, den evige unge, perfekt hårde, spanske maestron på midtbanen vår. Det er selvfølgelig den eneste ene, Mikel Arteta. Han er liksom fremdeles ganske god, men det er liksom en aldersforskjell på kanskje 7 år mellom de to, så... Så prøver vi å kjøpe... Aguero. Den hellige argentiner. Med et byttetilbud som inkluderer Giroud. Ok da, jeg skjønner at de ikke vil ha Giroud, men... Ok, men... Ikke Alaba heller? Ok, drit i det. Smell inn nye bud på alle tre. Det liker vi, det tar vi. Nå går det. Så har vi gode gamle Ole Gunnar Solskjær da, som har lyst på Choo Young Park, den absolute floppen i Arsenal. Han skal jo få! Kunne egentlig fått den gratis da, men... Olivier Giroud har egentlig ikke noe lyst på den, men dere kan få den, men da skal jeg ha jagge med penger. Dortmund er fremdeles ikke fornøyd, de vil ha 38 mil for Marco Reus, jeg kan love deg, det skal de ikke få. Bayern München kommer tilbake og sier at de vil ha 14 millioner for en spiller som egentlig har vært 8, så det kan jeg også love deg, det blir ikke noe av 14 millioner på de. Manchester City vil ha Den hellige argentiner. Du skal få så mye lønn og så mange bonuser at du ikke kan overleve engang, du skal få så sykt mye, du skal komme til Arsenal nå. Første simuleringskamp. Oi, de fikk gult kort. Ja, kan vi klare dette? Det er Sassuolo. Ja. Martsaker og Wilshere på skåringsskjema med en gang. Det er 2-0. Og på Dolski kliner til å få et mål også. Walcott ut mot Rosicki. Hjelper dette? Ja, det gjør det. Rosicki får seg et mål. Gamlingen selv. Blir det noe mer i denne kampen? Kanskje ikke. Jo da, Podolski får det til, og der er seieren i boks. Og så er vi tilbake på det fredelige overgangsmarkedet. De har godtatt! På tide at verdens beste venstrebekk kommer til verdens beste klubb. Ny simulering, den er bare skippet, for du vet at du vinner. Ok, så det gikk ikke helt som planlagt, men jeg vet én ting som gikk helt som planlagt. Og det er ikke ferdig enda. Marco Reus og Borussia Dortmund har blitt enige. De er gira på en overgang, og jeg må bare sende en bra kontrakt for spørsel. Og så kommer antakeligvis den gyllene tyskeren over til London. Og så kommer den lille dritten Alaba og sier at han elsker livet, men at han kan vurdere det hvis han får en bedre kontrakt.
Men ja, jeg håper dere har likt denne første episoden av min karrieremodus med Arsenal. Jeg håper at det går fint, ettersom at det ikke ble noe Aston Villa. Men vi kommer tilbake med en Arsenal-karrieremodus, så det fortjener vel en like. Legg igjen det, del den rundt med alle du kjenner, det ville betydd sykt mye. Det er artig å se tilbakemeldingen også, så legg det igjen i kommentarfeltet. Hvem burde jeg signere for eksempel, og lignende. Ellers så håper jeg dere har en fantastisk dag som vi vinner, som du kan se her, så vinner vi også 3-0 over Hoffenheim med Özil og Podolski. Men ellers så snakkes vi senere. Ha det bra, folkens.